Det er jo typisk av pinkene å komme hit når jeg ikke har noe. Det er da de skal ta meg når ikke jeg har noe, så når jeg ligger nede. Så de må bare være så god å komme, ta rassier og ta med seg alt de finner, for de finner ikke dritt her allikevel. Finnes ikke. Sånn at jeg skjønner ikke hva de forsøker å drepe meg etter, og alle andre som jeg prøver å hjelpe. Hva er det med dere, pinker? Er dere en pedofil gjeng med nikkedukker som bare gjør det dere får beskjed om? Altså, hva med han er sjefen dere som er banket når vi var små? Hvorfor går ikke dere på han i stedet for? Jævla kjeltringer. Skjerp dere. Dere må ta ordre fra Gud, og ikke Satan selv.